Miss Ludolf her. Ser han inn? Mamma sa jeg skulle gi disse til kakene. Ja, takk. Dette er jo helt fantastisk. Her er dokumentene som viser hvor vi har gjemt lasten vår. Og her er kartet som viser veien rett inn til Oppdal. Denne gutten har jo faktisk reddet hele byen vår. Vi kunne miste deg. Kom hit, gutt. Det er jo helt fantastisk. Tenk at denne lille gutten her har funnet dette. Dere må gi ham en belønning. Ja, det må vi. Se her, gutt. Har du en pose med sølvpengen? Tusen takk. Klokka og jakka kan du jo beholde. Det har du ærlig fortjent. Tusen takk. På de papirene som du kom med, så står det hvor alt kappegods er gjemt inne i Oppdalsfjorden. Så nå har du reddet alle som bor her. Sjøen som liten gutt. Han ble reddet og tatt hånd om av engelskmenn, men han glemte aldri hvor han egentlig kom fra, nemlig Loshavn. Bildet av familien hadde han alltid hatt med seg. Da han forstod at engelskmennene planla å ta tilbake alt som Lundland hadde lagret innerst i Oppdalsfjorden, stjal han papiret og hoppet over bord. Ludolf, du er helten vår! Ja! Dette må vi feire! Vi spanderer! Du er god.
Takk.